Ja, da vi på senteret, og her skal den gamle gode bebyggelsen rives til fordel for næringsbygg og administrasjonsbygg, rådhus. Og vi får vente litt til uhyre setter i gang her. Kommer tilbake, ja. Mens stuegardinene henger på plass og foregår det stygge ting. Trist syn. Ja, jeg håper å si her kommer døden på larveføtter. Får håpe at pesten ikke kryper lenger ned mot havna her. Da. Det får vi nå håpe. Her henger gjenstandene fra det er nesten trist å se. Her henger VIF også. Det er nesten trist å se. Ikke bare nesten, det er trist å se.